Det er godt å se deg, Leo. I like så, man. Velkommen tilbake. Tusen takk. Du har vært her en gang før, det begynner min stund siden sist nå. Ja, det jeg var jeg kanskje, var ikke jeg piloten, gjesten din? Nei, det var ikke så langt unna, jeg tror du var ganske i starten, tror jeg. Ja, ja, det var ganske tidlig. Du var med på farme hele fanskapet. Ja, det var bra. Jeg husker jeg ble full i hvert fall. Det skal ikke vi gjøre i dag. Drakk vi i forrige gang? Jeg drakk, jeg husker ikke om du drakk. Men jeg fikk déjà vu liksom, for det lå jo noen lignende flasker den gang og på bordet. Så det var pils da, og litt viske, og jeg må ha drukket. Jeg kan ikke ha latt deg drikke alene, det høres jo veldig spesielt ut da. Nei, det kan hende du har drakk. Ja, jeg tror jeg må ha gjort det. Vi må gå og stikke tilbake og sjekke hva vi... Jeg husker ikke hva vi pratet om en gang, eller? Vi snakket om litt Lars Vaular, liksom, tror jeg det var. Ja, du var mer opptatt av litt sånn Bergens hiphop-miljø, og hvordan jeg kom til NRK, og den historien, og ja, og litt sånn hva jeg jobbet med på den tiden. Ja. Da har jeg nettopp gjort Flukt, tror jeg. Jeg tror vi snakket etter Flukt. Mm. Og du har lagt mange serier siden vi har møttes den gang, eller tre serier siden den gang? Ja, du har lagt mange episoder, du har blitt Norges Joe Rogan, eller hva det heter, bare uten kansellering. Ja, uten kansellering, ja. Og så har jeg ikke sagt N-ordet så mange ganger. Nei, du må ikke si det. Nei, jeg bruker det aldri i hvert fall. Jeg har ikke rett til å bruke det heller, så... Jeg tror det var noen gjester som har sagt det, men altså ikke N-I-G-ordet, men N-E-ordet. Ja, det en del nordmenn som sier at de kan bruke det, eller whatever, det greit å bruke det, men jeg vet ikke, man må spørre de det gjelder, og de kjenner jeg en som er i gruppen det kan såre som sier ikke bruk det, så tar jeg heller det til betraktning på en måte. Mm. Men hva synes du om det der med at man ikke skal bruke ordet, altså uansett i hva slags kontekst da, hvis man skal referere til på en måte, skal vi si, kultur eller til noen, hva som er sagt, eller til en låt og så videre, så mener du det er sånn nulltoleranse for det, eller at det er kontekstavhengig? Det er ikke jeg som skal definere det egentlig, men det må jo gå an på en måte å snakke om det og si han sa det ordet, og så si det ordet han sa, uten at det er du som sa det ordet når du sa at han sa det eller hun sa det, skjønner du? Så det er det. Noen tør ikke engang å si det ordet når de, eller referere til det en gang. Noen, så jeg vet ikke, man må egentlig snakke med folk rundt seg, og kanskje vi burde hatt regler om sånne ting, så vi slipper å liksom ha det som sånn koronating, at du går rundt og lurer på, anbefalt. Det jeg ikke liker med det, det er jo at uansett liksom, på hva slags betydning, eller hva det måtte være, det, så når vi gjør ord liksom så betydningsfulle, da, så er det sånn, altså, og at liksom noen skal bruke det og noen ikke skal bruke det, det er liksom, det er et eller annet der ikke greit, det helst setter jeg fingeren på, så sikkert mange har artikulert mye bedre enn meg den siste uken med Joe Rogan og det der hit-piece-greiene som de har drevet med på han, de har gått igjennom alle episodene hans siden starten, og så har de dratt ut alle episodene hvor han eller gjestene eller sånt, har sagt ordet da. Ja, men før i tiden var det et sted der du ikke kunne si sånne ting på TV og sånn, og kanskje det burde vært sånn, jeg vet ikke. Men det, ja, man må snakke med de det gjelder på en måte, og høre, og først da får man større, hva skal jeg si, perspektiv på ting. Ofte er det, hva er det jeg mister? Nå kan ikke jeg bruke det i min humor, men det handler ikke om deg, på en måte, sant? Og de du kaller gjerne for deg, greier ikke å utspille en forskjell i livet ditt, så... Men det at andre bruker sånne ord rundt de, utspiller jo en forskjell i livet ditt. Det kan bli oppfattet som mobbing, eller diskriminering, eller ikke, vet jeg. Ja. Nei, jeg har ikke personlig stek eller interesse i å bruke ordet, men jeg synes jo det er interessant å følge debatten på det, og, liksom, og det, skal vi si, filosofien rundt ord og sånt, og det at man legger så mye tabu i at visse mennesker skal kunne bruke et ord og ikke andre, at man lager så utrolig sterk verdi på noe som bare er et ord. Da. Ja, men, ja, det er det, men det er altså settingen du bruker det ord i. Når to venner som kan bruke det mellom seg eller i sin setting, så er det greit. Når det er brukt på andre måter, så er det kanskje ikke greit, liksom. Så. Det har faktisk vært en, jeg skal ikke sitte og pitche serie for deg her midt i podcasten. Det hadde jo vært litt sånn interessant, det er sånn der, om det liksom er bare en del av en større tabu-diskusjon, eller på en måte hva som er, greit og ikke greit, men det er jo interessant da, å se, også både sånn der som noen også prøvde å gjøre, å se liksom på de sterke ordenes historie og sånt da, at det var som på en måte har vært, det har jo vært flere ord som liksom har vært sånn,
virkelig ikke sier, liksom, som du sa, altså, i større medier eller i dagligtalen og sånt også, men det sånn, alt har sklidt ut, bortsett fra det kanskje aspektet der her hjemme i Norge. Jeg vet ikke hvordan det og det, jeg tipper kanskje alle land har noen sånne type ord i språket. Ja, ja. Det finnes rasisme i alle land, sikkert. Det finnes alltid det en minoritet som blir diskriminert. Det finnes alltid, det er sikkert en del ord nordmenn har brukt mot samer som de ikke vil skal brukes, eller samiske befolkninger. Og sånn er det i mange, mange land. Og det at liksom samer har skjellsord for de som har tatt over de, eller master, det at slave har et skjellsord for master, det er jo ikke rasisme på en måte. Mm. Det skulle bare mangle, men ofte er jo det majoriteter som snakker ned om minoriteter. Mm. Romfolket, de er minoritet, uansett hvor de er. Og der de er, har ofte lokalbefolkninger mye fordommer og bruker negative ord. Og, ja, du vet hva jeg mener. Mm. Men du har jo reist veldig mye i voksen alder, mye mer enn jeg har gjort de siste 10-15 årene. Altså, du må jo ha sett, så vidt jeg har forstått, liksom, av alt fra dokumentarer, tekster, litteratur, altså at det er så utrolig utbredt med rasisme over hele verden i forskjellige aspekter og størrelser og historier. Altså, du må ha sett veldig mye eksempler på det her overalt hvor du har reist. Ja, det er jo det, man. Det er jo, hva skal vi si? Kom bare litt nærmere mikken. Jeg bare drar mikken til deg, Storin. Så det at det at noen europeiske land har kolonisert verden før preger de fleste kulturer. Du får se, altså jeg er forsiktig når jeg skal kjøpe solkrem i Thailand, fordi at det innehører blekemiddel. Fordi folk som er mørkere i huden, det vil si de jobber mer i sol, de jobber mer fysisk, det vil si de er fattigere. Folk som er lysere i huden blir sett på som mer rik, velstående, vakker dessverre, og det er helt feil, og sånn er det i mange land, ikke bare i, på en måte, ja, ikke bare her i, ja, altså, der europeerne har vært, der er ting litt fucket, liksom. Mm. Men det trenger ikke nødvendigvis bare være det, altså, det er jo isolert sett, altså, bare ta Nord-Afrika, lærte jeg, altså, hvor mye som på en måte rasisme liksom innad blant afrikaner, blant lys og mørke der, og ja, men kan det hende at de lærte det av franskmenn? Kan det hende at det franskmenn gjorde mot majoritet, så gjorde majoritet igjen mot en minoritet? Akkurat som du som storebror sparker lillebror, så sparker lillebror de som er yngre enn han igjen. Altså, det, jeg vet ikke hva det kommer fra, om det alltid har finnes, men Nord-Afrika har jo vært kolonisert, så om de har en kultur der folk utøver rasisme, klasseforskjell, så kan det også komme fra at de har blitt kolonisert. Ja, jeg vet ikke, det kan hende det før, det er jo eldre problem. Det har jo vært slaver siden Bibelen, siden vi leser om mennesker, ja. så har alltid noen vært mindre verdt, sånn som jøder har blitt fordrevet siden lenge, lenge siden, sant? Vi kompliserer jo gjerne slaveaspektet bittelitt sånn historisk sett. Altså, det har vel vært slaver i drift lenger enn det ikke har vært det i menneskehistorien, sikkert, men det er feil, eller? Selvfølgelig er det feil, men tingen er at liksom de som har gjort folk om til slaver skriver jo historien og lærebøkene og pensum over hele verden på en måte. De er med å forme alt på en måte, ja. Og det preger det har preget verden, verdensbildet litt. Men det er jo sånn, derfor når jeg leser sånne historiske kilder og tekster, så var jo ofte sånn, slave var jo synet på det, var jo bare sånn, man så veldig sånn klinisk på at det var bare arbeidskraft, man trengte arbeidskraft, altså romer ikke trengte der, og så trengte der, at det var veldig sånn pragmatisk syn på det, at det her har vi henter mennesker borti det området her, for her har vi kontroll over de er veldig sånn sterke og robuste, de kan jobbe for oss, og så får vi bygge disse tingene, så det er sånn veldig. Det var ikke sånn slaveri for slaveriets del, men at det var sånn rett og slett praktisk hensyn, at de bare sånn, nei, vi trenger å få bygget ting, og vi trenger liksom arbeidskraft, og da er det jævlig praktisk med slaver. Sånn, og det foregår i dag også. Ja. Sånt. Ja. Og det foregår masse i Norge, så er sånne greie dokumentar om hvor mange som egentlig, at egentlig Norge er bygd opp i dag på så å si slaveri da, på arbeid som ikke er gjort på riktig måte da, eller betalt. Folk som bor, og folk som er hentet inn her og betaler overpris for å bo steder som ikke er egnet for at folk skal bo der. De er ikke godkjent som utleieobjekter. Mm. Kanskje det er gjerne de samme folka som henter i til landet, finner disse leilighetene til de. Husker nabolaget mitt gikk fra å være et nabolag ikke så mange bodde i, så kom plutselig mange
arbeidere fra gjerne Polen og sånn, og da ble leilighetene leid ut. Det kunne være fire folk i en leilighet ellers der det var to folk i. Mm. Og de som hadde kjøpt disse leilighetene, pusset de opp, var jo disse folka som hadde disse firmaene og hentet disse arbeidere på en måte. Og folk får minst eller en folk får mindre betalt enn det folk får her. Så det er jo mange mennesker som blir utnyttet i Norge også. Så man blir gjerne overrasket når man ser hvor mye det foregår. Hvor mange, du bor i Oslo Vest, sant? Hvor mange har ikke vaskehjelp der? Du bare, jeg hjelper denne personen, jeg gir deg 200-300 kroner, men egentlig du hjelper deg selv, og hadde du leid vaskebyrå, så hadde det kostet 1800 kroner for 3 timer med moms og sånn. Så du prøver jo å spare penger ved å betale noen alt svart på en måte lite. Jeg er litt sånn overrasket at det ikke har smelt enda med all den arbeidskraften vi har her med østeuropere, polakker og jeg vet ikke hva andre, alle andre har stått teten her, men... Hey, det er de som bygger Norge, man. Det er det. Det er de som bygger Norge. Det er helt sinnssykt, men altså det bare se... Jeg har bare hørt så mange historier, hørt så mange tilfeller av ting og tang som foregår, og det, jeg innbilder meg at veldig mange, skal si, de mennene som jobber her, som holder... nakken nede, gjør jobben, står i det, tjener gode penger, eller altså for mange gode penger, også, men knaller arbeidstider, arbeidsforholdene er det der, dra hjem igjen, happy med det, og så på en måte ikke fuck opp mens du er her, og så jeg bare sånn lurer på, kommer det til å smelle på et eller annet tidspunkt, noe sånn bare hva enn det skal være da, for jeg vet ikke om du har hørt det sammen, jeg har hørt historier med at det er ekstremt mye rusproblemer blant østeuropere som jobber alt for mye, og bruker på en måte rusen til å holde, liksom, skal vi si, hode og energinivå oppe på et ekstremt nivå. Da. La oss si metamfetamin i Thailand brukes jo blant fabrikkarbeidere for å greie 12 timer arbeidsdager. Mm. Jeg tror det heter Jabba der eller noe sånt, de tablettene. Det er jo livs, altså, lange straffer for det, men folk tar det for å, ikke for å ruse seg, men for å overleve dagen, for å holde ut jobben på en måte. Så det kan godt hende at folk gjør det her også. Det kan hende de ruser seg fordi de er ulykkelig. Mange aksepterer noen år med dårlige forhold, men til slutt lærer de, eller blir de fortalt, eller prøver folk å fortelle de hva de egentlig har krav på, hva de burde vært med på og ikke vært med på. Så jeg har jo også møtt folk som har byttet arbeidsgiver. Kanskje de har kommet til Norge med arbeidsgiver, jobbet der, skjønt ved å treffe andre, ved å skaffe seg et nettverk, at de blir dårlig behandlet, at dette er urettferdig, at de egentlig med ikke så mye ekstra jobb enn å bare vise hva de kan til andre, at de får mye bedre tilbud med en gang. Mm. Så jeg selv husker at jeg hadde flere venner som, for jeg bodde nærmt i området mitt, som sagt, mange av leilighetene ble om til sånne kollektiver, og nå er det mer sånn studenter og sånn, men i midten, nei, for sånn 15 år siden, cirka, 20 år siden, da begynte det å komme en del polakker og sånn. Ja. Latvere, Litvania, tror jeg, Estonia, litt sånn, ja, Baltikum. Mm. Jeg har hørt, altså, det har vært interessant å høre hvis det er noen andre som hører på, som kjenner til det, eller som vet om det liksom kan bekrefte det, eller at det er så utbredt som altså, jeg har blitt fortalt, da, liksom, hvordan faen skal man verifisere noe sånt, eller bekrefte det, men det er rusproblemet, det er ikke bare i si, byggebransjen, men også overalt hvor man resulterer. Ja. Ja. Jeg tror det som du sier, da, det er ikke nødvendigvis kanskje bare prestasjonsfremmende at man skal holde et høyt nivå, men også faktisk bare sånn, faen for et liv, altså du er borte fra familie, fra venner, og i en jobb på en måte, hvor jobben er liksom hele livet ditt, og du venter på å dra tilbake igjen da. Ja, det er rus i alle miljøer, alle arbeidsplasser. Det er kanskje litt forskjellig rus utifra miljøet, men det er rus overalt, man. Mm. Og mange etniske norske i byggebransjen har ofte, av og til ofte, whatever, jeg vet ikke, statistikken, drikkeproblemer, bruker amfetamin, andre rusmidler, ikke vet jeg. Mm. Altså, noen ruser seg på jobb, det vet jeg 100%, men det er jo ikke alle, sant? Sånn er det. Det er jo, sånn er det alle steder på en måte. Mhm. Men nå, ja, ikke sant? Man har alltid fått sånn der at finansbransjen og mediebransjen og alt det sånne store sånne ja, der er det mer kokain. Ja. Det er mer penger. Ja, det er mer kokain. Det er andre. Jeg husker første gang jeg ble tilbudt kokain. Jeg har aldri prøvd det, men jeg ble tilbudt, eller kanskje ikke første gang jeg ble tilbudt, men en gang når jeg ble tilbudt kokain, så fortalte noen om jeg slapp av, bare prøv det. Bruk sjansen, prøv det, ta det. Da var jeg veldig ung, hadde ikke penger. Kanskje folk tenkte han der,
han ska bara ha en vanlig jobb, han är helt vanlig, han blir inte rik. Mm. Därför kan inte du bli avhängig av kokain. Så pröv det, du har inte råd till att bli avhängig. Du är nödt att pröva det så många gånger att du kommer till att bli black för du blir avhängig. Så inte bekymra dig liksom, här, ta en sniff. Det är för dyrt till att bli avhängig av, mente han. Mm. Har du testat någon gång? Nej, jag har faktiskt inte det. Nej, jag har aldrig blivit spurt en gång. Jag är mest skuffad över egentligen det, att jag aldrig blivit spurt. Så det vill säga, du känner ingen finansfolk då? Det är för lite i alla fall. Ja. Jag tror jag har sån där... Jag misstänker att jag inte har sån där ett utseende med värmåte som att jag träffar radarn till de som är på sån narkosamples. Nej, de tror heller att du är civilsnitt. Ja. Civilsnitten. Han är så ett landsikt stämmer med. Ja. Så var det ju snart med några damer och bara rörer det till. Ja. Har du mer kaffe eller är det för mycket att spöra? Ja, har mer kaffe. Fixar lite till. Vakna lite bättre. Shake it to me now, Wolf. För att ta koble lite vidare på det vi har snackat om till nå som också är en fin någång tänker jag är det här liksom med debatten runt norsk identitet det där att føle sig norsk vad vill du säga vara norsk vad är norska värderingar vad vad innebär det att vara en nordman och så vidare alltså vad är det för att börja med det är det något på något sätt sån har du någon gång känt på de frågorna själv jo det är liksom det är väldigt flytande för det förändrar på sig för att sedan jag har kommit till Norge och nu det att vara norsk kanske alltså det grejt kan jag uppfatta men vad samhället säger till dig direkt och indirekt det har varit annorlunda. Jag husker första boken jag hade den hette Ny i Norge där lärde jag om norrmän. Det var Ola och Kari på en måte tror jag. De var glada att stå på skidor, gick med bynad, de hade sån vad heter det genser, Marius genser. Alltså det var väldigt etnisk centrerat eller bundet det att vara norsk. Inte nödvändigtvis blond, men det är nästan som en egen, vad ska vi säga, den talen kongen hade för inte så länge sedan om att norrmän är gutter som är glada i gutter, jenter som är glada i jenter, jenter som är glada i två folk samtidigt. Alltså, jag vet inte, gula, vita, röda, bruna, alla farger. Jag tror det var en väldigt inkluderande tale, men det var inte sån jag skönte. Det var inte det jag blev fortalt norrmän är när jag kom till Norge på en måte. Det var inte sån man tänkte för. Man hör efternamn gärna. Möter jag någon som har Polinski till efternamn så tänker jag han är polsk på en måte, känner du? Mm. Eller han har östeuropeer automatiskt. Så det är väldigt etnobundet där du är från. Mm. Väldigt sån, vad är efternamnet? Vilken religion? Men idag, jag menar folk måste själv bestämma. Det är ingen som tvingar dig. För jag är lite sån, blir du sur hvis jag inte är norsk? Jag vet personligen om amerikaner som har bott där längre än mig. Där norrmän önskar inte att de ska bli norsk. De älskar ju att de är amerikanern. Oh, how is Halloween? How do you really celebrate Thanksgiving? Oh, Valentine's Day. Thank you for giving us Valentine's. Alltså känner du, vi älskar, vi suger den kulturen till oss. Mm. Vi vill att amerikanern ska få bli amerikaner i Norge. Vi bara digger det. Men utlänningen, där är det norsk, ska de bli norsk. Det är en kostnad. Hur lång tid tar det för de blir norsk? Mm. Vad sker i processen till de blir norsk? Hur mycket ödelägger de? Alltså någon kulturer, folk vill att du ska fort bli norsk. Mm. Så fort som möjligt eller det de gör. Men andra du vill att du ska få bli det de är på en måte. Så, ja. Det är vanskeligt för det, alltså, det är ju... En ting är ju identitet och vem man för att man är och vad man står för sånt ting om. Det är också det med historia och aner och traditioner och sånt ting. Och det är ju en ting som var det på något sätt ska vi säga si, så jag tror många hoppar är att liksom som oavsett vem man är i Norge att man alla intresserar sig för ska vi säga landets ska vi säga historia på ett land vis då för det är ett väldigt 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 gammalt land med väldigt lång och en gammal historia. Och så ska vi säga etniska norrmän eller vad man ska kalla som har generationer långt tillbaka så alltså, kan väldigt lite om sin ska vi säga egen norska historia. Det är sant. Men om du har en bra eller negativ historia det gör sig egentligen bättre människa och mer stolt av landet. Alltså, du känner vad jag menar. Det är det du själv gör som ska bestämma hur god du är. Jag det är att du digger och älskar norska historien.
det alltså du kan hvis du är född i ett land det är ju säkert du vet en gång din egen historia. Det är ju inte det som avgör på en måte. I länge har människor alla land har såna Henrik Ibsen eller ett land såna folk som skriver om fjäll och fjord eller ørkendyner eller öarna eller hur vackert det de har är för att skapa sån national känsla. Kongehuset är en stor sån maskotting på en måte som ska blaga en nationalfölelse, bygga det. Ja, militär, ofta fiender blir brukt för att skapa det och de oss. Och det är sån... Det är några måter att missbruka det på. Men alltså, ja, alltså, det som gjorde att jag blev norsk, det är att jag inte ville resa hem till Bosnien för här var på en måte... Jentene var kanske förälskat i och hiphopgängen jag ville skulle bli på topp 20 här och ta igen den andra hiphopgängen som allerede var på topp 20 och basketlaget mitt och de tingene. Nu det är de andra tingene, när det är nationalsangen och gammal historia och stolthet via det, där är vi lite fel rättning tänker jag. Det är de hobbyerna och de fällestingene som gör att du vill vara här. Och det att jag får lov att vara mig själv uansett religion, uansett hudfärge, etnicitet, sexualitet, det är det som gör att jag också kan säga ja, men jag också är norsk. Visst norsk är det att gå på hytte, det och dyrka norska värdier ett land sån. Eller kanske norska värdier är det jag dyrker, men vad är norska värdier? Jag följer många som snackar om det, vet inte en gång själv vad det är. De är i alla fall inte från Norge, de värdierna. Vad är norska värdier, Wolfgang? Vad jag syns att norska värdier. Ja. Kunna snacka norsk. Ja. Alltså jag tror vi går ner i en blindgata att vi liksom lägger för många komponenter och egenskaper i det vara norsk, att det ska vara detta, du ska göra detta och du ska kunna veta detta och göra detta. Så jag tror vi komplicerar extremt mycket. Jag tror att hvis du liker, ska vi säga, si, loven och reglerna i landet, hvis du liker har lyst att bo här och syns det är gott och har lyst att yte och vara en del av landet och befolkningen. Så är det norsk. Ja, vad du älskar folket men hatar reglerna och lovene? Är det norsk dag? Du så hater älskar folket i ditt nabolag men det är vanskligt hvis du ska du ska hata loven och reglerna i det landet du bor. Du vil förändra det landet du lever i än och så när du kan älska det mer än att finna ett annat land du älskar. Det vil vært, for å ta og snakke om meg selv, jeg ville følt meg, jeg ville sett meg som litt naiv hvis jeg hadde dratt ut annet land og skulle forandre det til hva jeg mener er et bedre land. Men la oss inn, Norge er under et nazi-tysk land. Skulle du bare hylle til å akseptere det, eller ville du forandre et land ditt til noe bedre? Da er jo Norge okkupert, da er jo ikke Norge i Norge. Ja, det er sant, da er det okkupert i Norge. Ja, ja. Da du slått mot tyskerne. Men jeg tror ikke man skal komplisere så fryktelig. Nei, altså har du norsk pass, så kan du selv velge om du vil være norsk. Og du sier, så lenge du snakker norsk, det finnes nordmenn i utlandet som ikke snakker norsk i Minnesota. Folk som har flyktet fra Norge, som har norsk flagg og vaffel igjen, men som ikke har lært seg helt norsk enda, men de kjenner på det å være norsk. Men de er også kanskje amerikan samtidig og noe annet. For det går an å være flere ting. Du trenger jo ikke være en ting. Vi putter folk i boks, men kutt meg opp og putt meg inn i flere bokser. Skjønner du? Nå sier ikke jeg at... Nei, nå er det sånn ekstrem der ute som vil drepe meg. Nei. Men hva tenker du dette, den hele debatten som vi zoomer litt ut og ser litt sånn makro på? Altså, hva tenker du at det der med å føle seg norsk, være norsk, tror du det er noe, skal vi si... etnisk noe med mange generasjoner tilbake, er det de som veldig ser på disse tingene her og er opptatt av det, eller jeg tror det er første, andre, tredje, fjerde generasjons innvandrere som bryr seg mest om det, og som på en måte kanskje tenker for mye, overtenker det? Jeg har ikke peiling, det er opp til hvert eneste person å finne ut av det greiene, og det er ikke noen sånn klare regler utenom at norsk pass, da er du norsk, så er resten opp til hver person hvordan de tolker det. Så tenker jeg folk må få velge selv og definere det. Jeg har faktisk møtt så mange norske mennesker som bruker ordet unorsk som noe som skal forklare de. Jeg er jo veldig unorsk av meg, eller jeg er liksom... Altså, hva mener du? Et land. Ja. Ja. Jeg har møtt nordmenn som har flyttet til andre land og bodd der lenge og er fortsatt norsk. Det er det de vet de er på en måte. Jeg har møtt nordmenn som bor her, men som vil vekke et annet sted, for de også føler seg unorsk, et eller annet med de, fordi de vil ha mer kontakt med mennesker, eller bo i varmere sted, eller et eller annet, kanskje de ikke føler seg. Det er jo veldig mange som føler utenforskap. Og da føler man gjerne også utenforskap til helheten, til hele liksom
du är norsk, men kanske du tänker det finns ett annat sted som hade passat bättre för dig. Jag vet inte. Jag kan ju säga så att om du är en något som faktiskt som är lite utnorsk är väl kan du säga liksom innovation och vara grundare och sånt då för det så det är ju det har ofta sagt i podcaster att det är ju sån innovationskultur i USA som du inte ser här i Europa eller i Norge i sammanhang då i samma sammanhang och det är sån det där liksom att fejla och få till ting eller törra göra något och sticka huvudet fram är liksom på något sätt många brukar det som typ lite sån unorsk för det är liksom systemet är inte nödvändigtvis riggat så väldigt för att du ska få det till som en entreprenör eller grundare och liksom verkligen bli stenrik och få en succé som det är många hinder och det är liksom en del saftiga skattenivåer och så vidare men i USA så är det mycket mer tillrättelagt för att du ska kunna liksom feile 10 gånger och lyckas den 11:e gången med ska vi säga si, ditt projekt vision drömbåt eller då. Mm. Så det är ju det där unorsk. Jag tror liksom jag tror vi graver oss lite ner och liksom jag tror liksom lite jag vet inte om det är som blindspordebatter men det kanske jag har ju inte emot att liksom de är där ute och det sker att folk liksom yttrar sig att jag tränger inte att føle mig norsk. Det var väl han sa han där Fawad Ashraf i avisa Oslo som skrev ett land och då blev jag mycket uppstyr och Abid Raja liksom med att vara för privilegierad att säga si att han liksom inte tränger att føle mig norsk. Alltså bara sån där men jag tror bara bottom line alltså det här kan ju fort gränsa över på liksom ska vi säga si, kön och allt det identitet och sånt så folk må få lov till att føler vad de har selv lyst til å være. Og så på en måte har vi den juridiske samtalen for seg, liksom, og biologien, og den må stå på siden der, men så på en måte, ok, hvis du har lyst, hvis du føler deg som en 19 år gammel jente, latinsk jente i dag, så ok, det er fair for meg, jeg blander meg, driter jo det her. Jeg har faktisk møtt mange som har prøvd veldig å bli akseptert av Norge på en måte, prøvd å bli liksom sett på som norsk, og så har de blitt dittet, og så har de fått til noe fett, eller gjort något kult att de slipper att göra det längre och då har de lyst att vara det längre. Och då är det liksom du som är norsk. Låt oss säga att du är i media och gör något då. Och så har du en vännegäng eller ting omtaler dig som något annat än norsk. Folk snackar ner om kulturen din. Vad ska jag säga liksom? Du prövar hardt att lära dig att stå på ski och snacka så gott norsk som möjligt och du prövar att fixa bleike håret ditt lite och ta väck håret du har på armen eller ett eller annat ting som gör och inte spisa så mycket. Ta med brunost i matpacken och inte mamma sin kokta ris eller ett eller annat för att passa in. Så du blir dittet ut, du följer folk lär av dina ting och så en dag får du något fett till. Du investerar, blir rikaste under 30 från det området ett eller annat. Så blir du omtalt som norsk eller folk spør deg sånne spørsmål, hva tenker du, bla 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 bla. Og da kanskje du dytter deg selv vekk fra det å ville være norsk. For nå, når de vil ha deg, når du ville ha dem, ville ikke de ha deg, føler du. Og nå når du har gjort noe, så skal de ha deg. Så jeg har møtt flere mennesker som har kanskje blitt mobbet, som har blitt dyttet ut, som til slutt har på en måte blitt inkludert, men da har de blitt tilfredsstilt med å ikke være inkludert. At da har ikke de lyst til å bli inkludert lenger på en måte. Da har de funnet en alternativ, eller et annet ståsted på en måte. Jeg tror tabbe nummer en i et hvert liv, og da tror jeg det kan nesten som en universell, global greie, at det, i det du liksom går på akkord med deg selv, at du mister selvrespekten og begynner å tilpasse deg selv etter hva ska vi säga si, samhället vill vad folk vill alltså vad för att uppnå fördelar i samhället ved att förändra på en måte du inte själv är står inne för är komfortabel med jag tror jag är tabbe nummer en i sina alla sammanhang och det är sån jag tror det är och det är det som det kan vara intressant det här med alltså det är många som menar att hvis du har ett ska vi säga si, ett namn då som inte klinger verkligen europeisk eller nordisk men som är på något sätt mer exotisk än så och då är många som sagt ja, men kanske det kan vara lurt att du får andra namnet till något som ser bättre ut på jobbsökningen att man bara som vara realist istället för idealist bara så bara vara realist byt namn och så kommer det här att gå jättemycket bättre för då blir du som inte sigla ut i bunkrar men det är sån jag syns också det är lite sån exempel på liksom hvis jeg skulle flytte til et annet land, og jeg skulle by på nytt eller noe sånt, så skulle jeg gå på akkord med meg selv, og liksom gjøre om på min identitet, for å liksom, jeg kunne sy meg selv bedre inn i samfunnet, og liksom på en måte at jeg skal passe bedre inn i maskene. Bare sånn der, jeg tenker sånn, da er det... Jeg tenker at mange gjør det mot seg selv, fordi de tror at det er det de må gjøre. Det er akkurat som har du sett vakre jenter som tar plastikkirurgi og ødelegger nesen, kjeften sin, fordi de tror at folk ikke liker de, eller... Kanske de har hört ett kommentar, kanske de har upplevt direkta slemme ting och så har de lyst att förändra. Så det är på samma måte ser en invandrare som har lyst att
det å bli norsk eller bli for norsk, det ikke et problem. Det problemet at du har lyst til å glemme eller flau over det andre. Mm, mm. Og det kan miljøet rundt deg være med å påvirke. Hvis folk ler av maten din, de ler av musikken din, kulturen din, så har du kanskje til slutt liksom, mm. sant? Ja, det, må være jævlig tøft. Det må være jævlig tøft å liksom stå og bli en kaffe til, eller? Nei, det går bra. Men se hvor stolt nordmenn er av alt. Hvor mange sesonger har ikke vi hatt av alt for Norge, mann? Folk er så stolt over at nordmenn er fortsatt nordmenn i USA, at de har beholdt den norske. Så la også folk beholde sitt somaliske, sitt bosniske her i Norge. Det er da du blir et rikt land i kultur, i mennesker, i mangfold. Når folk ikke forandres mot å bli det samme, men at vi lever under samme regler selvfølgelig, og det går liksom, det går greit for seg, men at vi er forskjellige på en måte. Ja, men at vi tolker, at vi liksom utøver ting på forskjellig med de samme reglene i bunn på en måte. Ja, men jeg tror det er noe en, skal vi si, litt sånn universell kraft, at man liker mennesker som også tar vare på sin egen historie, sin egen kultur og tradisjoner. Jeg tror det er sånn et signal på at liksom du er både, skal vi si, familiekjær, og på en måte ikke bare dropper mange, mange år med arv og kultur, bare fordi at du er på et annet geografisk sted. Så det der med liksom, det der med at man tar vare på sin egen kultur og tradisjon, det tror jeg er på noe som veldig mange respekterer. Jeg kan ikke se for meg at det er liksom en sånn, jeg vet ikke, nå snakker jeg kanskje veldig høyt fra eget huet her, men altså det der med liksom å faktisk ivareta sin egen kulturtradisjon, det tror jeg er sånn, hvis, ja, jeg tror det er liksom bredt anerkjent da. Demokrati og likestilling, det er de to tingene som ikke er funnet opp i Norge, men som blir regnet som, eller som jeg ser på kanskje som de verdiene jeg vil beholde i dette landet på en måte. Mm. Og det sier at jeg kan ha en annen kultur, likestilling, uansett hvordan jeg velger å leve, så lenge jeg ikke ødelegger for andre eller for loven, så må jeg få lov, religionsfrihet, ytringsfrihet, at jeg skal ikke gå rundt og være redd, sammen med demokrati og at jeg skal ikke gå rundt og være redd for det jeg står for, det jeg mener. Så lenge det jeg står for, det jeg mener, ikke hat mot andre på en måte. Mm. Og det er jo en sånn, skal vi si, en statens kjerneoppgave, det er jo å verne om individ og ideer og sånne ting også, det er jo... Så det å være norsk og ikke ville ha andre religioner her enn kristendom, ikke ville ha andre hudfarger, ikke ville ha at folk har et annet tredje, fjerde språk, det bryter jo mot ytringsfrihet og demokrati og likestilling. Mm. Det er jo det som ikke er norsk på en måte. Og så i praksis, hva er det jeg ser? Jeg ser, vi spiser mest pizza i verden, og der er frossenpizza, grandiosa, en eller annen sånn fusion-hybrid mellom noe italiensk og et eller annet norsk. Samme med fredag, vi spiser taco som, det er egentlig ikke taco, men vi kan kalle det taco. Det er nærmere Texas enn USA, enn Mexico. Men altså, Norge er et land som tar ting og gjør det til sitt. Mm. Og det, sånn er hele verden også. Det er derfor liksom... Det synes jeg er en jævlig bra ting. Ja, folk, altså Bosnia, de beste tingene vi har der, er jo ikke kommet der fra bare kjærlighet. Mm. Det har kommet der fra vold og krig og kolonisering og slavehandel og altså de beste instrumentene, beste matrettene har jo ikke kommet der med fredsmegling liksom. De har kommet der med konflikt. Mm. Dessverre. Mm. Jeg så også var intervju med en norsk bosner nå, så vet ikke om det, er det veldig vanlig det blant norsk bosner at de som er muslimer da, så er de veldig opptatt av å møte, skal vi si, andre å gifte seg med andre muslimske damer. Er det en veldig vanlig greie, eller var det mest i hans tilfelle der i den casen som jeg så at typ, han kunne godt være med norskhet, men det kunne aldri spotte, eller nordiske jenter eller sånt, men kunne aldri gifte seg med tanke på familien og liksom, tradisjonen og den biten der da? Nei, det er veldig individuelt, tror jeg. De fleste i byene vil ikke være sånn på en måte. Folk blander seg fortsatt etter krigen, men det var jo mer blandingsekteskap før på en måte. Mm. De bor i et område der det er skikkelig konflikt på en måte, der du ikke kan besøke andre siden, der ungen din kan ikke gå på en skole som lærer objektiv tankegang, men som lærer å hate de, eller lærer å hate de. Mm. Så du må velge hvem skal jeg lære å hate.
Hvilken historie skal jeg lære? De side eller dem side? Det ikke noe mellomsted. Så noen steder det vanskelig å blande seg, og jeg selv har vært sånn blandingsbarn, eller hva vi skal kalle det, i en konflikt, der min mor og far sin side har krig på en måte. Så jeg har gått på skole et helt år uten å kunne si hva min far egentlig er. På grunn av etnisk rensing. Kan du si hva mor og faren er? Altså, min mor blir sett på som kroat, selv om hun er bosnisk kroat. Hun blir sett på som katolsk. Hun er ikke katolsk i hodet. Hun er bare katolsk i form av etternavn eller historie, da, familiehistorie. Min far sin etternavn familie blir sett på som muslim. De fleste er jo ikke religiøs. Nesten ingen er kjenner religiøs, men de er bosniske muslimer ifølge etnisitet da, eller hva vi skal si det. For hos oss er religion ikke bare noe du velger, men det er noe som er i navnet ditt på en måte. Så selv om du velger det vekk, så har du fortsatt, ja, men han er fra en muslimsk familie, sier folk, eller sånn. Selv om liksom, jeg har aldri sett noen i familien min be generelt. Eneste gangen vi har vært i kirke, er begravelse på en måte, eller bryllup, eller et eller annet sånn. Samme med moské, eneste gang, altså er det når du holder sånn tradisjoner i gang da. Når du gjør sånne ja, konfirmasjon eller et eller annet sånt. Men merker du det jo eldre du blir? For det er noe som jeg merket selv, altså jeg har vært sånn beinhard ateist i hele 20 år og alt sånt også, men min interesse for religion, da, spesielt på en måte, skal si kristendom, og kanskje mest sånn type Bibelen, det historiske, alt mulig sånt, de interesserer meg mye mer nå på et, skal vi si, et annet plan, uten at jeg selv ser på meg selv som kristen, hvis du skjønner. Også, nei, men du ser på deg selv som litt eldre og nærmere døden, og da har du lyst på en bedre alternativ enn å bli spist av noe makk. Du har lyst på et liv etterpå. Jo eldre jeg blir, jo mer tenker jeg, faen, jeg har jo ikke lyst til å dø. Vil du ha et liv etter, altså, etter døden? Kanskje. Men kanskje jo eldre vi blir, jo mer blir vi lei altså, av å leve og bare etter liv. Jeg vet ikke om jeg orker det der, jeg har gjort alt. Tenk at du har hatt liksom episode 860 podcast, du har ikke lyst på, hva forandrer du med 861 som du ikke har greid på 860 liksom? Så gidd ikke å begynne nytt liv, nytt sted. Og hvis du gjør det, så håper du på å bli gjenfødt som kvinne eller noe helt annet, mann. Eller et ekorn, mann, så kan du fortsatt spise noen nøtter da. Jeg liker den tanken med at hvis det er noe liv etter døden, da sliter jeg litt med sånn der, jeg tror at jeg våkner hver dag og har lyst til å gjøre noe fordi jeg vet at jeg skal dø. Hvis jeg hadde visst at jeg skulle bli 300 år gammel, så hadde jeg slitt med liksom, hvorfor skal jeg gidde å gjøre noe i dag? Ja. Det er min sånn filosofi. Så døden er din motivasjon? Ja, jeg tror det. Jeg har hatt en dødensetning som min filosofi også, med folk bare, åh, så depressivt. Men det er egentlig ikke depressivt, det er det mest befriende. Det eneste må er å dø. Hvis du sier til meg, Leo, gå ut med søpla, eller du og min mor, sier jeg, mamma, ei, det eneste må er å dø. Hvis noen bruker ordet må, hei, du må passe barna mine i kveld, jeg skal på byen. Hei, det eneste jeg må jo dø. Jeg skal ikke passe noen barn i kveld. Jeg stikker selv ut. Et liv å leve. Du får egne barn, bare du må legge barna i kveld. Jo. Jeg må ingenting. Nei, det eneste jeg må jo dø. Jeg velger selv om jeg skal. Og det er jo egentlig sant. Du må ikke drikke vann, men da dør du. Du må ikke spise, men til slutt dør du på en måte. Så det eneste du må er å dø. Men så spør det om du har blitt religiøs nok. At det eneste du må er å komme til porten der du velger himmel eller helvete. Det var ikke den veien jeg ville egentlig gå ned, for det egentlig jeg lurte på er om du blir mer interessert i, ikke det at du blir liksom nærmer deg å bli religiøs selv, men på en måte om skal vi si, de religiøse aspektene virker mer og mer interessante for deg jo eldre du blir, la oss si på en måte alt fra sånne rite, tradisjoner og så videre. Da. Ja, det er jo interessant, men jeg... Så fast og sånn for eksempel? Jo, det kommer snart det. Altså, jeg kan ikke si hvilken dag det er i dag, for da vet jeg at de ikke er med oss live akkurat nå. Men, nei, det er ikke det. Men nå, under måneden Ramadan, så, som kommer nå, så frister det å prøve å faste litt og sånn, på grunn av helsemessige grunner. For jeg har andre som kanskje gjør det i nærheten, og så tenker jeg, hvorfor ikke bare joine? Det er jo en fet, cool greie å være med på. Det er akkurat som når det er jul og du vil ha en gave, så gjør du det. Du gir gaver til andre for å få, ikke for å feire Jesus, egentlig. Det er ikke Jesus du kjøper gave til. Du kjøper til deg selv, til venner for at du selv skal få. Så jeg husker jeg var ekstremt, mine arrogante 20 år, så tenkte jeg, altså alle folk, altså, som du religiøst fasta, eller bare fasta kanskje, bare på skjønnet, så tenkte jeg sånn, altså, det var mennesker som totalt hadde misforstått, var blinde og bare fulgte liksom tvang, og det var liksom på en måte bare smilte og ristet på hodet av det, og så
Jeg har havnet i en livsfase selv hvor jeg har implementert jævlig mye fasting da, og sett liksom fordelene og lest jævlig mye om det. Mm. Og det jeg synes er så interessant nå, er hvordan, skal vi si nesten alle religioner, hvordan fant de ut, og det må jo ha vært gjennom tusenvis av at de har funnet ut at fasting har liksom visse fordeler for, for hodet, for kroppen og alt mulig sånn. Ja. Og det her er liksom en tradisjon, det har de funnet ut bare sånn, det skal være en del av, skal vi si liksom på noen religiøse pakker, eller dette her er sånn, dette må vi føre videre i neste generasjoner, og det har de brukt liksom religion til, liksom, for eksempel faste aspekter, at de skjønte et eller annet med fasting var veldig sunt for kroppen. Da. Og det oppdager vi igjen nå da, med vitenskap. Ja, så vi er jo der vi er nå, men jeg tror menneskeheten, jeg nekter å tro at intelligensen, eller hva skal jeg si, alle sivilisasjoner begynte sånne 4-5 tusen år siden, eller liksom at, at alt før det var dummere på en måte. Det kan hende at mange sivilisasjoner har, ikke nødvendigvis med plastikk og sånn teknologi, at de har vært lengre enn oss elektrisitet, men at de har på en måte gått så langt at de har kanskje utryddet seg selv, drept seg selv, ødelagt skogen rundt seg, vært alt for avhengig av en greie. Så har vi liksom gått i baner for at hvis du tror at et menneske har skrevet mange av de hellige bøkene og ikke det kommer fra Gud, så kan det minne om de har sett det før, de greier ikke helt forklare, men vi har lært av det, så prøv å gjøre denne gangen på denne måten, på en måte. Mm. Og vi finner pyramider, vi finner teknologi, vi finner ting. Jeg selv har vært i sånne pyramideting i Bosnia, dritsvære, som er sånne, hæ, det stemmer ikke helt. Hvordan, hvis de... Hvis vi lærer at disse kom her da, og de, vi drev med dette da, hvordan kan dette ha fantes da, liksom? Så stort, så heftig. Mm. Hvem var de folka, liksom? Ja, altså, men du har ikke liksom, det er ikke noe der du på en måte synes er, du blir mer og mer interessert i, eller sjekker ut selv, eller er det sånn? Hei, det er jo det, jeg er like åpen for at det er aliens som Gud. Mm. At det er liksom noe utenifra som kom og så blandet seg med oss eller et eller annet, gjorde oss om til slaver for å jobbe for de, jeg vet det faen jeg. Altså det kan være, det er jo gøy å tenke alt mulig liksom, men I don't know, må det være noe som, har, som tenker som har skapt noe? Altså, kan det være tilfeldighet alt? Mange sier at alt kan ikke være tilfeldighet. Det er egentlig det som er spørsmålet. Er dette tilfeldighet, eller er dette gjennomtenkt? Om dette er gjennomtenkt, så tror jeg, men da tror jeg ikke at det er en mann eller med skjegg eller en person, eller, for da har noen skapt den personen igjen. Da er det bare noe vi ikke... Kanskje det skjedde før i tiden, og lagde en maskin som tok oss tilbake og oppfant fortid. Det er morsomt. Det er noe fra fremtiden som har skapt oss. Jeg tror det er... enda mer vilt enn det. Jeg tror det er bakterier. Det er min nye favorittteori, at bakteriene styrer oss. Ja, at bakteriene har gjort at vi bringer de videre på et vis gjennom oss på en måte som instrumenter. Ja. Altså det er, men alt, altså det begynte jo med at bakterier ble til liv og så videre. Altså det der greiene der kan du helt koke i hodet og lese for mye om. Store P har en jævlig kul låt som handler om akkurat dette, som heter Vi er ikke herfra. Er det sant? Han sier vi er bare bakterier på ferie. Vi leker butikk. Som handler om at vi kom liksom, vi var en litt vann i frossen form, kom fra verdensrommet og kom gjennom ozonlaget, eller kanskje før ozonlaget var her, og landet på denne planeten, og der ble det noen bakterier, og så fikk de et nytt sted der de kunne florere, og så ble det om til liv på en måte. Ja, når jeg var inne på det, er det i den låta der i hvert fall. Er han veldig interessert i sånne ting, eller? Veldig interessert. Mm. Altså, ja, jeg vil ikke være i din verden, jeg har min egen. Så det er jo en annen planet. Jeg har min egen verden. Det er jo å tenke planeter. Det er jo fett da. Store P, store space, store space P. Gøy at du har en filosofisk samtale med store P da, på et tidspunkt. Vi er ikke herfra, baby, vi er space. Det er jo dobbelt betydning liksom. Vi er ikke herfra fra dette samfunnet. Vi er for space, vi er for alternativ. Men også vi er ikke herfra, vi er space. Det må være noe psykedelig inne der. Og vi skal greie å komme på så gode teorier. Nei, bare holder det ekte liksom. Holder ikke, ikke noe psykedelia. Jeg er jo på å prøve noe psykedelia, men jeg har sagt litt for mye at jeg begynner å få kjeft av lytterne nå. Det burde bare få fingeren ut og gjøre det. Ja. Nei, jeg vet ikke om du... Altså, det finnes jo sikkert steder... Jeg har faktisk vært steder der det er lovlig, eller der det er tillatt. Jeg var i Meksiko, et område der. De hadde masse bøker om en dame som har gjort masse forskning, og mange fra hele verden kommer til det området for å hylle hun. Og... Altså alle restaurangerne hadde sånne bilder av sopp og ting rundt på en måte, så det hele lokalsamfunnet der levde jo, eller
på en måte, det var turistattraksjon, sopp. Mm. Du kom opp i fjellene, legde deg sånne trehytte, og så tok du deg en sopptur. Mm. Jeg tror det er veldig så populært, det er veldig populært, er det ikke, men altså, det er i fall, jeg har sett sånne, det er veldig mange som tilbyr profesjonell sånne bivåning, at gjerne folk med penger da, som betaler en fyr til å sitte ved siden av seg, som kommer da med noen varer, så kan du prøve ut sånn sopp eller whatever, liksom de tingene du skal teste ut, og så sitter han liksom og følger med og monitorerer det mens du i rus da. Ja, det sånn vestkanten versjon av å ruse seg. Du leier yes. hele dealeren til å sitte og passe på deg. Så mye penger har du. Det billigere enn kokain? Ja, men da kjøper jeg deg med ja. Soppen. Men det jo... Det jo en sånn psykedelia eskort omtrent da. Ja. Det trykket jeg noe nå? Nå trigger jeg, det var psykedelian som fikk rullegardinen til å gå opp her, nå ser vi utover Fornebulandet her. Ja. Det står vakre store, ja. Jeg ser masse, her er sikkert mye cola, psykedelia og mye drit. Kan hende det noen flein der, hvis det noe, hvis det noen dyr som går rundt og beiter. Tror du må, kanskje alle hundene som basher, alle pudlene og sånn. Lurer på om det sånn korrelasjon, om, så, sånn, hvis det et område med jævlig dyre biler, om det på en måte, er det korrelerer det med høyt narkoinntak? Det henger sikkert sammen. Der er mer penger, er det mer penger til narkotika? Ferdig. Det er mer penger til narkotika. Mm. Altså de barna som har store, mer lommepenger, stort rom, foreldre som ikke har mye tid til de, som jobber veldig mye, de... Hvis du bor med mange søsken og må dele rom, og foreldrene er der, du har jo ikke, du kan ikke ruse deg hjemme en gang. Jeg vet, jeg har vært hjemme hos folk når jeg var yngre, som nesten ruste seg i etasjen, eller to etasjen under foreldrene i samme hus, skjønner du? Mm. Det er jo like langt unna som det er fra skolen hjem til meg, fra rommet deres til stuen. Folk som har sånn tre TV-stue og vanlig stue, og spisestue. Mm. Come on, man. Det har du også ruserom også. Mm. Jeg tror, men er det ikke det sånn... Det er jo så... Jeg synes det har skjedd så utrolig mye fra... Vi er jo på samme alder, og det, liksom, vi var... Vi var, skal vi si, unge og lovende i begynnelsen på 2000-tallet. Mm. Nå har vi faen meg 2022, det er liksom 20 år siden. Mm. Og det, jeg føler det har skjedd veldig mye, fordi jeg følte jeg var ganske inne i, skal vi si, Oslo og Bærums, skal vi si, festliv, byen, klubber, DJ, altså hele pakka der. Men ingen har noen gang tilbytt deg kokain? Nope. Og du var dypt inn i det, mener du? Jeg var ikke dyp, jeg var ikke, på det her, jeg var ikke på de, skal vi si, litt eldre klubbene i Oslo. Ja. Eller, og jeg har sett alt, men jeg har aldri blitt tilbudt allikevel. Faktisk aldri blitt tilbudt. Men jeg kan ikke huske at det var så jævlig mye narkotika på den tiden versus hvor vanlig det virker som det er blitt nå, med kokain blant liksom russen. Mm. Liksom, russelåter snakker jo liksom om cola skal snåle. Det er normalisert blant mye yngre folk. Ja. Men samtidig, det finnes jo nabolag der ingen er russ. Russ er ofte det litt... Altså, den russekulturen er jo sterkest her på Oslo Vest, Bærum og sånn, utenfor Stavanger, kanskje noen steder i Bergen, på en side av Bergen. Altså, det er jo ikke sterkest blant arbeiderklassen, vil jeg si. Det er jo sterkest blant middelklasse oppover. Det å drive med de tingene. Det er jo mange som blir ekskludert på grunn av russetiden, for de har ikke råd til å være med på alt det greiene der. De har ekte ting å tenke på. Jeg sier ikke at det er ikke ekte, men det finnes andre ting som kommer før russetid på en måte. Mm. Det er noen som må fokusere på karakterer og fokusere på... Jeg måtte jobbe i russetiden. Jeg hadde fast jobb allerede da. Mm. Jeg husker man hadde lov til å ha en viss antall timer fravær, så siste året prøvde jeg å ikke ha noe fravær, ikke skulke, og ikke si at jeg er syk når jeg er bittelitt dårlig. Mm. Og så heller siste to måneder tok jeg så å si fri. Jeg bare møtte opp på eksamen og sånn, fikk meg jobb og begynte å jobbe fulltid, for jeg skulle til Bosnia. Jeg skulle besøke hjemlandet for første gang siden jeg kom til Norge. Der jeg fått, jeg kom når jeg var 11, jeg fikk norsk pass når jeg var 18. Mm. Så når jeg var ferdig videre, går jeg rett på jobb. For, ja. Det er for meg et forbilledig eksempel. Da ser du det derfor. Nei, jeg var jo med russene og festet det bare. Jeg kippet ikke inn. Jeg gikk ikke med russedrakt. Jeg hadde ikke buss. Det var en buss på skolen min, og det var sånn liten buss, 9 seter, du vet. Sånn. Mm. Det var det som var russebusser før. Mm. Nå er det sånn. Nå koster graffitien utenpå bussen mer enn bussen kostet før. Nå koster anlegget mer enn festivaler pleier det å ha. Jeg tror ikke Kvartfestivalen hadde så bra anlegg som
som russebussene har. Det er russebuss. Sånn halv, vi har anlegg til 1,5 millioner. Vi har anlegg til. Altså det er de summene, man. Ja, men jeg var med på den karusellen selv, ja, i 2001, og da var liksom nesten, lurer på om det, var, om det ikke var på en peak, men da var det jo snakk om at man både hadde anlegg opp på tak over siden, altså det tok fullstendig av da. Og det var egentlig bare, det, altså det, var, det ble så dyrt at det liksom, altså helt hinsides da, sånn på at folk shippet inn, jeg tror jeg shippet inn over, jeg synes det var ganske mye penger, over 20 000. Og kanskje mer enn det. 20 000? Over 20 000, ja. I, altså nå, hvis jeg regnestikker riktig, så var det sånn, bussen Mustafa er på, da sier de det på TV eller noe sånt. De hadde brukt 1,5 mil på han allerede mens vi var der, og var ikke ferdig en gang. 1,5 mil, og det er sånn, hva, 20-25 folk som deler på han? Gjør regnestikker du da? Ja, det er mye høyere nå. Det er jo 75 000 per person, 70 000, altså det er mye, mye penger. Man. Ja, det er helt sinnssykt. Men altså, det er jo, ja, altså, det er, hva skal man si da? Altså, det er liksom viljen vinner da. Altså, på en måte, det, man har lyst til å skape, og det er så liksom, det som er liksom så banalt, men når man ser det i etterkant, bare hva man drev med da, men så er det liksom en ny generasjon hvert år som kommer opp og gjør akkurat det samme. Skal hevde seg. Gutter. Tenker, hvis du er god foreldre, du nekter ikke barna å gjøre det, fordi det kan være motivasjon til at de gidder å gjøre det ekstra hardt, bare fordi du nekter. Men man må ikke bidra økonomisk til det greiene. Nei. Da får du jobbe selv og lære. Russ handler om at du er litt voksen for første gang og skal feste og skal. Det å være voksen er å tjene penger. Det er det første jeg tenker. Det er å ansvar å tjene penger og konsekvenser. For nå er du voksen, nå bør du vite hva du gjør. Jeg tror dessverre at det nå i forhold til før, for det kom til mye med, skal vi si, kreditrammene nå er så mye videre, og det er mye lettere å få tak i kreditpenger og lån og forbruksgreier og sånt. Men jeg tror det er mye mer gjeldsfeller nå, og folk som kommer til å slite liksom, etter rustiden, fordi de bare tar 50 000, 70 000, 80 000 ut på kreditkort og bare kjører på, og så tar de liksom regningen senere. Men før var det gjerne at du måtte stå på bensinstasjon i 3 år, da, og så jobbe hver nattevakte for du skulle være med i rustiden, for liksom, du kunne ikke bare låne penger da. Nei. Men det er noe å tenke på da, for alle dere unge 16-17-åringer, ja. Ta det, gjør som Leo, invester penger, tenk lurt, bli med på litt økonomisk smart festing, og så har du en pole position, ja. Når du kommer ut i 19-årene. Eller når du først er så mye på PC-en og gamer før russetiden, gutt 15, gutt 16, lær deg å hacke, lær deg å skamme. Bruk andre sine kreditkort for å dekke russetiden. Nei, ikke det. Nei, da. Det var en liten overraskelse. Nei, ikke. Liksom, en annen ting, bare for å runde av denne rusgreiene, var jo det ecstasy-aspektet. For det husker jeg, det var de bare mest clean, clean gjerne som drev med. Så vidt jeg kan huske, det var 18-19-20. Mm. Og det var de som hørte på transmusikk og dro på Hyperstate og Sub-City, de her Oslo Spektrum-festene. Der var det ecstasy, men ingen andre turte å røre nesten, for liksom, du kunne dø da. Det spørs jo på alderen. Kanskje samme opplevelsen har du av MDMA hvis du er den alderen du var da. Fordi det er jo en ny bølge som er tilbake på en måte. Ja, veldig. Og jeg har jo lagd en P3-dokumentar om det. Og det er jo liksom, hvis man vet hvordan man bruker det og hva man ikke skal gjøre når man først bruker det. For det er jo viktig, når noen velger å gjøre noe, så er det viktig at de i hvert fall ikke mister livet eller dør på grunn av den ulovlige tingen de har valgt å gjøre på en måned. Mm. Men hvis man vet hva man tar i seg og sånn, så det er jo ikke blant de farligste stoffene som er der ute. Mm. Det som kan være farlig er mennesker som ikke opplever kjærlighet eller får nok følelse av kjærlighet, får det gjennom en tablett på en måte. Da vil jo det, selv om folk sier det kanskje ikke er så avhengighetsskapende, den følelsen tenker jeg ville blitt avhengig av det. Jeg ville likt å få den igjen, hvis det var det jeg manglet. Mm. Hvis alt jeg ville var å føle litt glede, og så ga det meg den gleden, så tror jeg det kunne blitt problem for meg. Jeg tror også det. Ja. Altså, jeg har aldri turt og aldri blitt spurt. Ja. Aldri turt og ikke blitt spurt. Det er gjengangeren i livet mitt. Ja. Men det er interessant. Det er liksom hvor terskelen er så lav for å liksom ha det moro med ecstasy. Og det tenker jeg sånn, når jeg har barn selv og sånt, så bare sånn, fy faen er det? Altså, og bare alt jeg har lest om ecstasy, at det er liksom, det er jo noe, skal vi si, komponenten i ecstasy, eller altså på at virkestoffet er så ekstremt, for at det trigger både, det er jo sånn rus, trigger ofte enten dopamin eller serotonin, men ecstasy trigger både dopamin og serotonin, og blir en sånn, både det at du blir, du får lyst til å gjøre det, jeg tror liksom,
dopamin ofte snakker om at da, som sånn kjennetegner det, at hvis du tar det, så liker du, så blir du veldig glad, men du har lyst på mer av det. Så på måte, det dopamina gjør at du har mer lyst på det, og tar mer og mer og mer, mens serotonin gjør mer sånn, litt som en slags god klem da, det blir en euforisk følelse, at du føler liksom, liksom velvære som uten sidestykke da. Så du kombinerer de to, så blir det helt gallus. Altså hvis man skal gjøre som man gjør med drikke med andre rusmidler, så går det til helvete. Hvis det er sånn som oftest drikke handler om liksom, jeg husker ingenting i går, men jeg drakk 12 øl, 4 sånne, 2 sånne, 1 gin tonic, men jeg husker ingenting. Men du husker hver drikke du drakk, og du skryter og nevner alle drikkene og literne, og det handler ofte hvem som tok mest, hvem som tør å vise at de tar mest, spesielt bland gutter. Mm. Og det blir jo fort et problem når du overfører det til et annet rusmiddel. Mm. Ecstasy tror jeg ikke du får mer rus hvis du tar mer. Kokain kan du ta mer og ofte og ofte, og rusen varer ikke så lenge, så det kan bli dyrt. Mm. Sånn som jeg har skjønt ecstasy i MDMA, så skal det ikke være så mulig, og du kan sikkert overdose og sånn, men jeg tror ikke det føles godt jo mer du tar på en måte. Jeg vet ikke. Det er det jeg har hørt på en måte. Og så... så kan jo man dø av andre ting, sånne vannproblemer. Jeg vet ikke om kroppen ikke skiller ut vann, eller et eller annet sånn, at du drukner eller dør av overopphetning, eller noe sånne greier, fordi du har glemt å drikke, eller at du har drukket for mye, og kroppen greier ikke å skille det ut vannet. Har ikke du lagt serie om det her? Dette er jo, du er ekspert på. Vi har jo en sånn episode 6 av Rus, en sånn, der på en måte eksperter eller andre som har peiling som jobber med dette har forklart trygg og utrygg, eller kanskje ikke trygg bruk, men hva som i hvert fall utrygg bruk, og ja, kanskje litt, forklart litt bruk generelt, hvordan det brukes. Men fant du ut liksom, hva de positive effektene er med rus og sånne? Det finnes masse positive effekter med rus. Det er jo samme, nummer en blir jo samme grunn som alkohol. Ja, det er gøy og det gir glede og fellesskap, og jeg har jo også snakket med leger som på en måte at det er jo ikke selve rusen som er det mest givende på en måte, det er jo alt det rundt det at du har fellesskap, du har noe du gleder deg til, du pynter deg, du gjør, du, altså du tenker positivt, men selve rusen alkohol, det er jo ikke noe godt med den, det er det der med at det er antioxidanter i rødvin, det får du mer i syltetøy, tror jeg. Eller, men du skjønner pointet mitt. Ja. Det er jo ikke de helse, det er ingen helsebringende effekter. Hvis vi kan, det er positivt at du kan desinfisere et sår med det, hvis du kutter deg, eller et eller annet, hvis du har sterk nok alkohol, men det er ikke noe positivt med alkohol utenom det du får med på kjøpet rundt, at du treffer en jente, du har venner, at du gjør sosiale ting som er givende i livet ditt. Men fikk du noe peppe fra liksom sånn weed-miljø tilhengere og sånt, at du ikke snakket det mer fram i serien? Ja, alle mulige miljøer liksom. Alle som har noe som gjelder i, tar jo kontakt og vil ha mer av det. Hvorfor snakker ikke du mer om behandling av folk som vil ha hjelp, av medisin de får? Hvorfor snakker ikke du mer om LAR, om Subitex, om dette, det andre? Jeg har en historie jeg vil dele, sier mange. Kan du snakke med meg neste gang? Så det er veldig mange. Hvis noe angår noe, hvis noen ting angår noen, og de er midt i det, så vil jo det være viktigste saken i deres liv, og da er det det de er opptatt av. De skal høre mer om på en måte. De som er i heroin vil vite mer om heroin, sant? Men vi snakket jo om ungdom, hva de ville høre, og prøvde å lage et program utifra det, og det var, jeg tenkte, de kommer ikke til å spørre om konsekvenser. De vil bare høre det positive, men det stemmer ikke. Fordi de hører jo om det positive fra venner, og YouTube og sånne ting, og de hører om det negative fra lærere, fra foreldre. Men og de vet at det både er positive og negative sider, men de vil gjerne høre begge to fra samme sted. Den ene tør ikke si, den andre tør ikke. For du, kanskje du er i en alder du ikke har møtt noen som har opplevd noen konsekvenser med rus. Bare gøye ting så langt. Så tror du, ja, men det er sånn det egentlig er. De tre jeg kjenner har ikke opplevd noen konsekvenser. Sånn er det. Det er ufarlig. Og så er det viktig at folk i utdanning, staten, ikke vet jeg, altså, at de ikke lyger. Når ungdom finner ut at noe ikke stemmer, så stoler ikke de på deg lenger. Og staten har jo, i hvert fall USA og kanskje før i tiden i Norge, de har jo, det har liksom gått fra cannabis til heroin, og det stemmer jo egentlig ikke. Det er ingenting ved cannabis som gjør at du får lyst til å prøve heroin, utenom at noen ganger på grunn av politikk og sånn, så kan det være samme miljø eller samme sted du får tak i ting som er ulovlig.
Ja. Så når du dytter folk in I ulovlige steder fordi alt foregår der, så skyll heller på politikken enn på... For jeg tenker alkohol nummer en. Det like fort fra alkohol til heroin på en måte. Mm. De jeg kjenner som har prøvd ulovlige ting, de som kanskje mistet, hadde sex for første gang fordi de tørde ikke, de gjorde det på alkohol. Ikke andre rusmidler på en måte. Det begynner med alkohol, og da tar du en del valg som du ellers ikke ville tatt. Mm. Og hvis du for eksempel tar ecstasy eller røyker cannabis, så ikke det sikkert at det samme type rus som gjør at du ville gjort ting du ellers ikke ville gjort. Mm. Det kan hende rusen er noe helt annet, men det å gjøre ting du ikke ville gjort, jeg føler det alkohol. Det jo, bare for å si liksom hvor heftig alkoholen bakt inn I norsk kultur, sjekkekultur, liksom hvor mange har du ligget med I ditt liv for første gang edru? Og det liksom... mange vil jo kanskje si null eller nesten ingen der. Det jo sånn det nesten alt det sånn først altså på en måte rus og kjærlighet går veldig godt sammen. Altså det på en måte det sånn unektelig en sånn connection at vi på en måte, hva skal vi gjøre liksom, hvis du og din kjære skal ut og kose dere? Ja, dro på restaurant, drikke rødvin. Kan drikke vin og så blir litt brisen og så dra hjem og så det barnevakt også. Eller hvis du skal hvis du nervøs og liksom skal på date, ta noen øl, drikke litt alkohol der. Altså det alkoholen her liksom sånn der for å for å tørre å gjøre ting du ellers ikke ville tørt, akkurat det jeg sa. Eller for å ta valg du ellers ikke ville tatt. Og når du har drukket for mye, så gjør du ting du absolutt ikke burde gjort, liksom. Mm. Da kan du prøve ting du vet, eller ting du aldri ville sagt ja til, kan det hende du sier ja til på fylla. Det en sweet spotten at med en gang du tar for mye av noe som helst I livet, så går det til helvete. Altså, tenke logisk, det forsvinner. Ja. Det ja. Mm. Men ja, men det finns mye ting som farlige. Jeg synes vi burde tørre I hvert fall å snakke om hva vi ikke må gjøre. Fordi at liksom, jeg føler at hvis jeg skal snakke om trygg bruk, så det nesten som noen ser på det som oppfordring, eller som at jeg hjelper folk som skal gjøre ting som ulovlig. Jeg hjelper noen å begå et mord. Mm. Men det vi gjør å hjelpe folk å ikke begå selvmord, eller drepe noen andre rundt seg. Når de først skal ta et dårlig valg som du ser på dårlig, og de ser på kanskje som ikke dårlig, ikke vet jeg, vi kan snakke om det bra eller dårlig valg. Når noen først tar et valg, så det viktig at vi ikke mister liv, liksom. Mm. Ja, jeg ser den. At folk, at ungdom ikke dør. Hvis det et dårlig parti med utblandet narkotika, så tenker jeg staten burde sagt, pass dere for, liksom... Mm. Det finnes mye kokain her nå som sånn og sånn som du mister livet av. Pass dere liksom. Mm. Ikke hver dag, da vil ikke folk tro på det på en måte, for all kokain jo ikke blandet ut med fentanyl eller heroin. Du skjønner på internet liksom. Ja. Men du tørre å være ærlig liksom. Mm. Ja, da, hvis du bryr deg om ungdom rundt deg, og folk rundt deg. Har du fått mye tilbakemelding på den serien, eller? Rus? Ja. Mye, man. Veldig mye. Sånn, det jo ekte engasjement blant mange liksom. Ofte liksom... Du kan se engasjement på Facebook-post, hvor mange som har delt, hvor mange som har... Men alle de delingene, det betyr jo ikke alltid at noen har gjort noe I livet sitt, eller forandret noe, eller engasjert seg I en sak. Mm. Rus. Der får jo jeg mailer om at folk vil legge sin... Folk spør om råd, folk motivert til å gjøre noe. Noen vil gå ut der og spørre hvor kan jeg hjelpe med... Og hjelpe andre som... Altså det folk som vil gjøre noe med saken, ta saken I egne hender. Og de tilbakemeldingene heviks på en måte. Mm. Når folk det gjelder, eller folk som midt I det, eller folk som har utdanning innenfor sånne ting, tar et valg og gjør noe med sitt eller andre sitt liv utifra noe som vi har laget på en måte. Som de har sagt har inspirert de på en måte. Mm. Apropos heavy, jeg satt og så litt på uønsket tidligere I dag. Mm. Og jeg vet ikke om det liksom på en måte noen overskuddstårer fra covid eller hva det men altså faen jeg, det var så hjerteskjærende mye av det I episoden der altså jeg grein så 3-4-5 ganger der og liksom, jeg tror det spesielt når du har barn selv og så blir det sånn der ekstra emosjonelt for du kobler liksom med en gang dine egne hvordan det ville vært liksom og det bare sånn men hvordan håndterte du det under innspillingen og sånn da? Nei, det gikk bra, man. Det, hva skal jeg si? Det jo, om tårer eller ikke tårer kommer, så blir jo det et sånn redaksjonell spørsmål om vi skal beholde tårene eller ikke. Jeg har vært I scener der på en måte, hvis jeg gråter, så sier jeg til seren gråt.
Så jeg med en person som forteller noe tung, som selv gråter, og så skal jeg som programleder gråte. Da velger faktisk serien, eller redaksjonen, om min gråting skal være med eller ikke, fordi at ta fokus. Hvis jeg gråter, så har jeg allerede på en måte tatt siden til noen og sin synd på de, eller et eller annet. Så det har jo skjedd at tårer kommer, og det har skjedd at man blir våt i øynene i ettertid, men... Mm. Men sånn er det, altså de mest ekte historiene er jo ekte liksom. Mm. Det trenger ikke å finne på de å lage fiksjon. Men jeg synes du var utrolig, jeg synes du var veldig god der, veldig balansert, og du stilte også liksom, skal vi si, veldig, både skal vi si, harde og ubehagelige spørsmål underveis der, som virkelig var som sikkert, du sikkert kanskje må ha tenkt ut og planlagt på forhånd og sånt, for det var sånn, i hvert fall veldig, både det var på Stortinget der, og det, her, det er jo en serie om, det å bli stent ut av landet. Vi kan kanskje si, liksom, for de som ikke har fått med oss hva uønsket er, den er ikke så gammel, den har ikke ligget så mange uker. Nei, den kom ut 2. februar. Ja, hva handler den om? Det handler om asylpolitikk, men først og fremst barn som enten er født i Norge eller kom veldig ung til Norge, og må sendes ut mens de fortsatt er barn, eller i det de har blitt voksen på grunn av noe foreldrene har gjort på en måte. Så det er det vi fokuserer på. Vi fokuserer litt på hvordan det er for asylsøkere, hva skjer med prosessen når de kommer inn, hvordan er politikken, men vi forteller historien til de som enten har blitt deportert, blir med på deportering eller utsendelse, som det heter, utkastelse, og så følger vi Mustafa også da. Ja. Gjennom ja, en rettsak. Jeg synes det var, men det var det jeg synes var jævlig bra, den der balansegangen, at, og som er et ganske godt poeng som du sa nettopp, at du overlater sentimentaliteten til meg som ser på, at ikke det er sånn trist musikk når liksom, på en måte ting skjer, og så, at, men at liksom, jeg tror det var en eller annen scene jeg så, du var liksom våt i øynene, men dere gjør liksom på en måte ikke det, at du liksom tar liksom ikke, skal vi si, parti emosjonelt med den du snakker med, du prøver liksom å være liksom litt distansert, men samtidig liksom veldig sånn nysgjerrig oppi det, og den balansegangen der fungerte jævlig bra, synes jeg da. Det er jo ganske sterkt liksom, nå var du ikke inne i huset der, men vi får jo være med politiet på en utsending der, og liksom når den ene gutta begynner å gråte fordi de liksom skal bli sendt ut, det er ganske, ja, ganske heavy ass, å se på nært hold, og se liksom hvor splittende og brutalt det systemet her er da. Altså som, og det her er jo da konsekvenser av og det store debatten og spørsmålet er hva skal man gjøre med barna når foreldrene har løyet? Er ikke det liksom den store hypotesen her? Sant, og vi finner jo ikke helt ut av det heller. Fordi det er ingen som har sånn svar på hva er viktigst, barnets beste eller reglene som skal sørge for signaler som sender ut til alle som har lyst til å søke asyl til Norge. Sånt, å sette eksempel, eller å liksom, eller å hjelpe noen virkelig hva de trenger i livet deres på en måte, for å bli en ressurs. Fikk du noe nytt syn på liksom det hele? Ja, jeg har jo forståelse for de som må gjøre jobben, fordi liksom, er du politi, så må du følge reglene som demokratiet, som politikere har laget på vegne av demokratiet, for det er sånn de har blitt stendt frem på en måte. Så har jeg også skjønt at liksom, ja, politikere kan jo ikke bare gjøre unntaksforskjell. Hvis regler er regler, så kan jo ikke de, for da hadde de gjort unntaksforskjeller hele tiden på noen venner de har, som havner i forskjellige situasjoner. Det kan hende det skjer, men det skjer. Da får folk problemer i så fall etterpå. Det blir jo sett på som korrupsjon, sant? Så jeg tenkte en politiker kan bare si, ja, men dette er urettferdig. Men det går jo ikke på når reglene er, de må bare følge regler. Eller så må de slåss for å forandre reglene, sant? Og gjøre sin... Så ja, det er jo mye jeg har sett og innsett, og jeg visste jo ikke forskjell på UDI og UNE på en måte. Jeg tror det er UNE og UDI. Altså, det er jo de jobber med utlendingssaker, hva de jobber med det. Altså, jeg måtte jo lære, det har veldig mye meninger om, og synes jeg rettferdig, urettferdig, det måtte jeg gå inn og skjønne hvorfor jeg stinger sånn som de er. Og da forstår jo man litt mer selvfølgelig, men om jeg fortsatt synes det har politikk og litt urettferdig, det kan hende jeg gjør. Det er jo, bare si eksempelen du hadde med to jenter der, som var jo Neda, og så var jo også hun der Sara, som dukket opp under den ene FaceTime-samtalen der, så var det en sånn jente som... Søsteren til Mustafa. Ja, som hadde vært i Norge, men blitt sendt hjem igjen. Og bare sånn der...
bara de sekunderna de nämner liksom bara sån är det någon mobbing på skolan liksom förr utanför och så packar de det in men vi hör liksom att det är inte grejt att liksom de bara sån ja det går grejt det sån det går bättre och bättre så bara så får så jävla ont att inne att för de är på fel de känner sig på fel ställe att de är på fel ställe i förhåll till liksom det stället de tänker på som hem då. Men det ting och det jag skönte när jag besökte folk där nere är ju att de kan inte det är någon de kan säga si, jag är fattig jag har inte mat det kan de säga. Si. Men de kan inte säga si, vi blir diskriminerade här. Det är som att säga si att samer i Norge kunde inte sagt att norrmän diskriminerar i. För då kommer politiet på dörren och diskriminerar i ända mer hvis det kommer ut i media. Så jag vet, det är inte någon nere och de har sagt till mig. Men jag har snackat med andra. Jag har, till och med familjen till Mustafa ser vi han blir sent ner här. Och han ska fortsätta med hiphop och rap och snacka fritt som så han gör nu så havnar han i problemer. Alltså Jordan är ett land som alla land runt Jordan är i konflikt nästan. Syria, de gränser med Syria, Palestina, Israel, Libanon. Det är ju massa konflikter. Det landet består ju, jag vet inte hur mycket, 20-30% flyktingar. En av problemen är med att yttringsfrihet inte är till att där är också på grund av kanske kongefamiljen inte vill bli kritiserad och sånt, för det är konger där. Men de vill inte att folk ska snacka om det negativa med forskjellige folkegrupper. De önskar inte de samma problemen som sker runt i. Mm. Att Shia, Sunni eller klan eller alltså det, alla ska vara Jordan folk sant? Men i sannheten så är du palestinsk flykting, du är inte Jordan. Så den där följer du dig norsk, du bestämmer själv, där är du palestiner i 3, 4, 5 så länge din familj kom från Palestina på grund av Israel-konflikten tredje generation, fjärde, du bor fortsatt i flyktingar som oftast och det är vissa yrker du är beskyttet från. Det är vissa platser och yrker du aldrig kan ha i det landet. Det finns vissa yrker du kan ta och utan ett ägg till. Så är det vissa ting du inte kan satsa på en gång för du är inte etnisk. Eller, ja. De tillfällen du såg då med dessa Jordan-sakerna, var det då för föräldrar som tog med sig barna ditt i hopp om att de skulle liksom komma och förbättra livssituationen men att de då måste lyve på inresorna? I Norge? Ja. Alltså sånt som jag har skönt det är ju att liksom hade de fortalt sannheten så hade de inte fått en möjlighet en gång. Och vad de flyktat från, det kan hända de flyktar för livet. Och då kan de inte, låt oss säga att där är det döden, du flyktar hit. Här är det väldigt usäkert, du kan bli sent tillbaka hit eller dit. Men när du flyktar från något så allvarligt, så vanskligt, så är det vanskligt att se sig tillbaka. Och så kan det vara att selv om noen sier jeg jobber ikke for staten, det, at det er usettsplikt og sånt, det kan hende du kommer fra et land der, sånn er folk jobber jo for staten. At alt er for staten. Uansett hva, hvor du sier, så det, mange folk er redde å fortelle løgner, fordi de vet ikke hva de skal si. De som sier til dem, fortell sannheten, ikke si løgn, kanskje det går bra. Kanskje de har fått et helt annet tips et annet sted som sier, forteller du det, så er du ferdig, glem å komme til Norge, liksom. Så både det jeg har lært, både de ofta vissa folk har blivit smugglat ulovlig måten så de som smugglar i säger om att ligga för de vill inte avslöja smugglerrutor och såna ting bostäder adresser och ja och folk är också väldigt usäkra tänk du kommer till ett nytt land politi bla bla du kommer från en konflikt eller från fattigdom eller från ett land och så vill du bara ge barnen dina en framtid så Vad är reglerna nu är det då att hvis hvis jag husker rätt nu så är det hvis barnen har bott i Norge i 3-4 år, eller er det mindre enn det? Altså, jeg tror det er noe sånn. Så veier det ekstra tungt for at barna skal kunne bli? Ja. Hvis foreldrene ikke har gjort noe ulovlig eller kriminelt eller løyet? Hvis foreldrene har gjort nei, det, så... Hvis foreldrene ikke har gjort noe kriminelt eller løyet, da blir jo barn... Da får alle etter 3 eller 4 år permanent oppholdstillatelse, og så etter 7 år norsk statsborgerskap. Men om dine foreldre har løyet, så blir det tilbaketrukket for alle sammen. Det er det som skjer. Så mange av de som er kastet ut eller skal ut, har kanskje hatt tillatelser eller fått lov, eller altså mange ganger disse løgnene eller hva skal vi si, at noen har unnlatt å fortelle sannhet, blir jo avslørt senere. Og da er det liksom, hva når det blir avslørt 8 år senere, hva skjer med barna da? Etter 4-5 år så skal de på en måte være norsk da, eller regnet som at den tillhörigheten väger nog, men det som inte är definierat är vad är viktigast av barnet och tillhörigheten till Norge eller signaler Norge ska sända ut till folk som har lyst att söka asyl. Yes. Det där, vi har inte en regel vad som, det är upp till ja,
när man visar man kön eller vad det heter, jag vet inte. Då är det upp till professionella att värdera det och hur de gör det, det vet jag inte. Ja, nej, det är väl mycket könsvärderingar med mm. och sånt, men det är väl kanske sånt det må vara för att man må alla caser är olika. Mm. Att var man är från, var är reella trusseln och på något mm. sätt alla familjehistorier är liksom och flykthistorier är väl olika, vill jag tro. Mm. Det är ju det. Ja. Men det är många eller de flesta tipper jag har till fälla så att de har säkert prövat väldigt många gånger och få det till där de är från. Mm. Det är ju sån, en granat. Hej, vi sticker till Norge. Nej, men det är ju inte sån att, eller att du har tänkt, blir det krig en dag så ska jag till Norge. Mm. Det är ju inte det landet folk ser för sig eller tänker. Det är det, visst du har familj här eller bekänta här. Det kan vara Tyskland eller USA, andra land folk drömmer om från media, från samma filmer du har sett, liksom Paris. Alltså folk drömmer om helt andra ting, eller så hoppar de att komma dit, de har bekännskap eller familj. Mm. Men det de flesta vill, och det är också runt Syria på en måte, du ser det är miljoner av flyktingar i nabolandet, de flesta väntar bara på att resa hem, och så någon som inte grejer att vänta eller kanske är lite realistisk och har barn som inte kan mista 5-10 år med utdanning, som må väck, som vill pröva ett annat ställe, som är lej. Men jag tippar det de har till fälles, de som kommer hit är de har prövd. Eller så är det omöjligt att pröva. Mm. Det tror jag. Och så är det kanske någon som missbrukar systemet och sånt, men det ska ju inte gå på bekostning av alla som har kommit hit. Jag ska inte gå och följa mig som olovlig invandrare bara för att någon... Det finns normen som är pedofil i utlandet. Normen ska inte gå runt och tänka att alla de är pedofil. Känner du på internet liksom? Men så, det är väl uansett, alltså, hvis du kommer hit i lys av dina föräldrar, så är det, det är väl ingen barn och ungdomar som helt enkelt ska tränga och tänka och ta på sig någon skyld för att de inte är här. Det är sant. Alltså det, men det är ju på något sätt, det är liksom punkt 1 också då. Det är säkert väldigt enkelt för mig att säga och sånt, och så folk som har haft en ska vi säga väldigt A4 bakgrund, uppväxt och så vidare, men det där med att inte ta ting på sig själv personligt och sånt då. Det är ju säkert en sån drithard övelse, men det är alltså det där till vi snackade om helt inledningsvis, det är med att med en gång du prövar förändra dig själv eller identiteten din till liksom på något sätt tillpassa dig något, då är du liksom, det är alltid en tabbe. Det är alltså du må pröva och se det på en måte sånn att det är inte du själv som är problemet då. Hvis du gör dig själv till problemet och problematiserar det, så tror du graver det ned i en gröft som är ganska mörk då, som på en måte, og som det egentligen inte är någon grund att du ska grava dig ned i helt, för liksom du i alla fall när du kommer hit som barn och ungdom, så har du är uvitna och du ska inte liksom bevega dig på en grund där för att ta någon skyld för det. Ja, men sant, men det är så uansett, okej, låt oss säga att föräldrar har gjort mycket värre ting än att ligga. Har de handlat dräpt nu, inte vet jag. Så blir de deporterat, sant? Och så eller samma sak, men föräldrarna ska ut, men vad med barnen? Kanske de ska bli här, kanske vi ska finna en ny familj, kanske de är gammal nog att bo alene. Ska de, alltså känner du det? Jag har tänkt på det, och är det riktigt på en måte? Mm. Går det an att göra med det? Hur kan man göra detta annorlunda? Vad hvis din mor eller far har gjort något galet och de ska sändas ut? Hur kan det göras på bäst möjlig måte då? Hvis barnen kom hit när de var 6 och de är 16 nu. Jag vet att kanske det är för tungt för Norge eller för systemet att behålla alla på grund av barna, men kan man ge barna en möjlighet att kanske komma tillbaka hit eller bli här eller automatiskt få lov till att studera här eller ett land. Ja, ja. Det som är problemet som jag har känt och så för många är ju att de har inte pengar till att vinna hvis de har rätt. Hvis de har blivit felbehandlat. Någon säger de ligger. Låt oss säga de menar de inte ligger och de vill ha rättssak och ankesaken och sånt. De har ju inte rätt till frihet, rättshjälp och sånt. Mm. Barn, det är, alltså folk har ju inte personnummer, de har inte fastläge, de har inte rätt på utdanning, rätt på jobb. Det kunde blivit gjort bättre på en annan måte. Mens du väntar på uppehållstillstånd, kanske du borde fått lov till att jobba. Mm. Kanske du borde fått lov till att jobba vissa städer. Staten har områder, bedrifter, städer, institutioner, tilltak, inte vet jag, där du kan bidra på en måte. Mm. Allt är bättre än att bara sitta och vara värdelös. Och faktiskt vara, följa dig som ett byrde för systemet. För du har inte lov till något. Mm. Du har inte lov att lära, du har inte lov till att jobba, du har inte lov att lära väck. Mm. Så
mange ting kunne blitt gjort på en annen måte da. Ja, definitivt. Det tror jeg, og det synes jeg det jævlig vanskelig, og det til det der, altså sånn der, skal for eksempel, ja, som du nevnte, skal foreldrene dra, barna bli, det, vi vet jo liksom kriminalstatistikk på en måte, mangel av en fars morsfigur, liksom hva det har å si for liksom ungdommer som vokser opp og blir fanget av kriminalitet eller dårlige miljøer, og det liksom, det så jævlig mange aspekter å holde styr på da. Ja, det mange. Det ene jeg har tenkt på i det siste, tenk hvis du da, som norsk, Wolfgang Wee, 8 år gammel, dine foreldre begår dobbeltdrap og må inn i fengsel, og ingen av familien vil ha deg. Kunne jeg som innvandrer adoptert deg? Jeg vet at nordmenn får adoptere innvandret barn. Nordmenn kan ta unge med fra Afrika, og alle ser på, wow, så god gjerning du hjelper, Julan, bla bla bla. Men kunne en etnisk, eller kunne en 2 norske afrikanere adoptert et blond barn og gi dem et bedre liv fordi de bor i Norge? Ja, men det tror jeg er helt tilfellig. Det kunne vært det helt tror ikke jeg. Ja, jeg tror, jeg tror det blir sett på som eksperiment. Jeg har aldri sett, jeg har faktisk møtt folk som sier at de ikke har fått lov til det, fordi de er mørk. De har ikke fått lov å ha et barn som ikke er mørk selv. Jeg kjenner ikke til adopsjonskriteriene og lovene, men det er jo, jeg vet jo om flere med innvandrerbakgrunn som har adoptert det. Norske barn? Nei, nei, ikke norske barn. Nei, det det jeg lurer på. Det det som et spørsmål er. Jeg har sett så mange nordmenn med utlandske barn, men kunne utlendinger i Norge adoptert norske barn? Eller blir det sett på som eksperiment, som kultur, kulturell mangel, eller et eller annet misforståelse? Eller, for ja, det er jo ikke eksperiment å gi folk fra andre kulturer til nordmenn, obviously, ifølge Norge. Folk som har helt annen hårtekstur, som, la oss si, du har en, ofte du kan se hvem som er adoptert, fordi du ser at ofte moren ikke, eller faren ikke greier og altså skjønner seg helt på hva det går i, liksom. Ja, hvis man er innenfor kriteriene, så høres for meg som at det burde vært sånn teknisk mulig, men jeg vet ikke om det er... Det er sikkert teknisk mulig, men i praksis har du sett det noen gang. Nei. Jeg, til og med i USA har jeg sett sånne memes der liksom mørke damer blir stoppet for, og folk sier de har liksom kidnappet en hvit unge fordi at det er ungen deres adoptert, eller kanskje de er stemor. Så det er bare noe, en teori som ikke blir hva heter det? Så, tilfredsstilt. Ja, og faktisk innvandring i Norge har jo det har jo vært i mange hundre år, men vi ser jo på det som noe litt nyere sånn fra 70-tallet og utover. Det kom med pakistanere, så ja, chilenere, så vietnamesere, så kom jugofolka. Så ja, det, kom det, det var vel på slutten av 60-tallet. Det var vel de første pakistanerne kom. Først kom oljen, så kom resten. Oljen var der hele tiden, ja. måtte bare finne den først. Ja, ja du er jo en travel mann, Leo, det må vi også nevne. Det er jo ikke bare spilt inn et halvt dusin med tv-serie siden sist du var her, men du har andre gjøremål for dagen også, så jeg skal ikke holde på det her. Så ingen problem, det er alltid hyggelig. Få komme tilbake neste gang. Ja, så får vi ta juveløs på de brune flaskene igjen, da, og virkelig hjelpe meg litt med å rydde bordet her. Ja, man. Ja. Jeg tror faktisk du var noen nick. Whisky du drakk det siste, det husker du det? Det var japanis. Ja, du var veldig opptatt av den ene der. Løyten. Akavitta har jeg aldri lært meg helt på en måte. Det har ikke jeg lært meg å like, eller jeg har ikke helt skjønt den på en måte. Oh, ja. Det er litt som sigar. Noen menn elsker sigar, noen bare skjønner ikke det. Hvis, det er vel en treningssak som alt mulig annet, tror jeg, med sprit. Smaker jo litt rart første gangen også. Det lukter jo ok. Ja, ja, altså jeg synes ikke det er så lang distanse fra en type brunspitt. Jeg synes det er en fin, hyggelig lettvekter. Det er bra til sjømat og den type ting. Så da har vi en plan der da. Men du, før vi avslutter, hva er planene videre? Er det noe spennende vi vil vite om? Kanskje en podcast, faktisk. Men der blir det tema på en måte. Det blir ikke sånn at jeg kom og forteller hva er nytt i livet ditt på en måte. Den har jo du, sant? Skal vi ikke 3 timer samtale om nei, det blir ikke fasting? Sånn, nei, det blir ikke det, for jeg føler det er jo liksom... Det finnes jo nok av folk som gjør det, og de gjør det bra på en måte. At det er ikke sånn at vi mangler det. Hadde det vært 10-15 år siden, kanskje hadde jeg følt at det er akkurat det vi mangler, noe med løs prat, noe som ikke er regissert. Men kanskje noe nytt, spennende. Ja. Kanskje noe... Ja. Spennende, kan jeg si, er ordet, liksom. At det er litt sånn, kanskje true crime. Ok. Altså, men det var et spørsmål, men det var kanskje ikke det spot on der, men det,
Er det ting du liksom interessert i? Er det ting liksom du blir kjærlig på? Eller litt ut av, ja, ting jeg kjærlig på, interessert, som jeg ikke på en måte jeg ikke i det miljøet, eller har kunnskap, eller har peiling, og hvis jeg gjør den tingen, så kanskje det blir gjort litt annerledes akkurat på grunn av det. At det ikke helt min verden, men det noe jeg interessert i. Norske true crimes, altså? Kanskje, hvem sier det norsk? Ja, det bosniske true crimes. Beste crimes gjort av utlendinger i Norge. Nei, der vi bare, en gang vi kom og vi stjal fra NAV, nei da. Fire av oss gikk på NAV, vi fylte ut skjema, vi kom hjem, penger kom på konto, vi stakk til Gran Canaria, vi, nei da. Jeg abonnerer allerede, altså. Ja, nei, ikke der, men det blir ja, kanskje noe true crime-aktig. Kanskje Norge, kanskje utlandet, kanskje begge deler. Spennende. NRK? Mm. På NRK. Noe ekte greier. Det blir ikke noe påskenøtter. Sånne falske oppfunnet crime. Det er ekte, jeg gleder meg. Vi får prate mer om det når det nærmer seg. Da, ja, men det er mye ideer. Det er bare liksom et liv å leve, man. Man får ikke gjort alt. Jeg har nesten skjønt. Jeg får ikke gjort noen mulighet til å gjøre mer av ting som jeg alltid har drømt om. Mm. Prosjekter jeg kunne glemme å ta tak i. Har jeg noe som jeg får lov til å gjøre. Så det blir litt sånn ja, her luksusproblem, man. Og hvorfor jobber vi, Leo? Det er fordi vi skal dø. Ja, nei, ja, hvorfor jobber vi? For å ikke dø. Fordi det eneste du må er å dø. Mm. Jobber ikke du, spiser ikke du. Ja, det er det. Ja. Mer, Eller jobber ikke du, spiser du, first prize. Men uansett, tusen takk for praten, som alltid. Tusen takk. Vi snakkes. Oui!